ute I naturen med Harald Heide Steen junior og Harald, du var jo så positiv da vi ringte og spurte om du ville være med på dette. Altså, hvorfor var du så positiv? Ja, hvorfor var jeg det der slikt? Jeg husker ikke en drit, ja. Jo, selvfølgelig. Jeg blitt så glad I naturen. Jeg nærmest blitt sånn der naturist. Herre Steen, har du noen praktiske tips når det gjelder å ferdes I naturen? Ja, så tips og tips. Ja, mitt beste tips vel egentlig å holde seg hjemme. Ja, ikke sant? Men har du noen konkrete praktiske naturtips? Ja, det kommer jeg på hvor langt du skal. Du skal på langtur på polekspedisjonen. Det vil si en tur til Vinmonopolet. Det der viktig å ikke bære seg her, for ofte er det noe stappfull sekk. Det jævla tungt. Da tar du bare denne sekken her, putter opp I den her, opp igjen som mye større. Sånn. Men altså, den sekken her vil jo veie like mye. Veier like mye, det. Altså, den gamle sekken var jo full, den der bare halvfull. Hvilke ville dyr skal man passe for? Ja, så det gjelder akkurat det der, så har jeg en innmari enkel regel. Ja, det nemlig sånn. Ku og svin blir fin. Ulv og føll med krøll. Ørret og bever. Stor sjanse for at du overlever. Elg og gnu. Pass det for... Nei, nå det på tide å fiske! Fiskete komplimenter, som dama sa da tok av seg med hånd. Nei, men de svarte bølger fisket sin, var det glatte? Nei, der var den, ja! Nei! Kom tilbake! Ja, det gikk jo ikke helt greit. Det gikk helt greit, det gikk jo rett I dass. Ja. Men jeg fortsatt sulten, så da tar jeg bare en pinne. Ja, en pinne, som mannen sa da han gikk på bar. Nei, vil du prate om det? Nei, så jeg sulten, så jeg tar denne pinnen her, og så hiver jeg en lang pokkerboll. Så der, ja. Da treffer den alltid et eller annet. Vi spør jo en rekke kjente mennesker om de har noen løsning på klimagåten. Har du det? Nei, jeg ikke det, men det gode venn av meg. Struttle, han det. Jeg ville sagt noe sånn som at kjæring jeg traff på en skikkelig kåtin. Og da fikk hun kjenne på klimagåten.